det er jo komfortabelt. For Erik Vann har såpass mange timer på, den, på det setet, for å si det sånn, så det vel bare taktikk fra han, at han kjører forbi når det måtte passe. Hva på resultatservisen da, så har vi Jostein Akre Thorvaldsen foran Tor Erik Vann, og det de to som har rundepassering enn så lenge. Nå skal vi se da etter hvert som de andre kommer inn. Vi har forskjellige resultatserviser I dag altså. Vi har her nede ved speakerbilen. Så har vi også oppe ved kiosken, og vi har også selvfølgelig badedepoet. Vi får Jan Øverby til runde.